Etter at Rosenborg-trener Kåre Ingebrigtsen, etter 2 år uten utmerkelse til tross for å ha vunnet både serie- og CUP-gull, ble kåret til årets trener under fotballfesten mandag kveld, har debatten rundt trenerprisen skapt mye engasjement. Alle de nominerte var verdige kandidater. Kåre har gjort en strålende jobb. Men for meg er årets trener den som har skapt aller størst fremgang i tidsperioden for prisen. Det mener jeg Christian Michelsen har gjort, sier Lars Kjernås, fotballekspert i Aftenposten og tidligere topptrener. Bakgrunn: kapteinen roser RBK-Kåres ferdigheter. Dette synspunktet flagget han også på Twitter like etter prisutdelingen. Å kåre årets trener er krevende øvelse. For meg er det den som med klarest margin overgår forutsetningene. Derfor https://tkp4jjj3t1x. Dette mener legenden Nils Arne Eggen om trenerprisen. Han får støtte av tidligere landslagsprofil Jan Åge Fjørtoft, som før prisutdelingen skrev på Twitter at det er vel ingen tvil om at Christian Michelsen er årets trener i Eliteserien. Kristiansund-treneren ledet laget sitt til 7. plass i den første sesongen etter opprykket fra Obos-ligaen. Når priser skal deles ut, blir det alltid en diskusjon om forutsetningene og begrunnelser. Moss fra Ålesund har 16 mål denne sesongen. For et lag som rykket ned. Hadde han skåret 30 for RBK? Trolig ikke, for dette er ikke eksakt matematikk. Men det sier likevel mye om hans prestasjon, sier Fjørtoft til VG og fortsetter. Noe av det samme gjelder for trenerne. Basert på ressurser og forutsetninger er det ikke tvil om at Michelsen har gjort årets største trenerprestasjon. Hadde han vært suksessrik med RBK? Hadde Ingebrigtsen klart det samme med Kristiansund? Eller hadde Guardiola vært like suksessrik med Crystal Palace? Det får vi selvsagt aldri svare på. Og når du kårer årets trener, er ikke dette tatt så mye hensyn til. Hederspris, Åge Hareide rørt i tårer. Fjørtoft legger til, når det er sagt, er Ingebrigtsen en verdig vinner. Ikke først og fremst for seriemesterskapet, men at han har fått RBK inn i Europa igjen. Det er der referanser hentes for om vi gjør en god eller dårlig jobb i norsk fotball. For så lenge jeg lever vil et norsk lag vinne serien i Norge. Her røres Hareide til tårer når han mottar hederspris. LSK Kvinners tidligere suksesstrener Monica Knudsen mener Ingebrigtsen vant prisen fortjent, og roser Rosenborg-trenerens ledelse denne sesongen. Kåre er en verdig vinner. 3 titler på rad og prestasjoner i Europa. Is i magen i håndteringen av Bentner, noe som ble veldig bra utover i sesongen. Bare å gratulere RBK med å igjen være flaggskipet i Norge, sier Knudsen, som nylig ble presentert som trener for Vålerengas toppserielag. Det øvrige nominerte var Ole Gunnar Solskjær, Molde, Geir Bakke, Sarpsborg, Lars Bohinen, Sandefjord, og Tor Ole Skullerud, Strømsgodset. Årets spiller, midtstopper, snøt Bentner for pris. Har du en mening om denne artikkelen? Du må bruke ditt eget navn hvis du skal delta i debatten. Respekter andres meninger og husk at mange kan se hva du skriver. Brudd på reglene kan føre til utestengelse.